Nei! Velk! Ja, du hadde litt oppvask, du. Ja. Hvem er du? Helma Grepp. Grepp? Er du datteren til Grepp? Ja. Wow. Han er litt sånn rockestjerne her. Faren min? Rockestjerne? Ja, eller litt sånn høvding på en måte. Snakker vi om sandmannen? Sublim? Ja. Klesmerke? Ja, jeg investerer i det. Hadde ikke jeg gjort. Helt på vei ut. Ingen på skolen som liker det lenger. Vent litt. Nye appen som lar deg synkronisere alle chatsene, den holder på å overta. Hva heter den? Den har jeg ikke hørt om engang. Men hva med den appen her, da? Jo, den er veldig bra. Anna, kan du passe på Thelma? Ja, men Odd kan gjøre det. Absolutt ikke. Thelma, hold deg her! Hvor mye har du tjent nå? Fem per kopp, så i hvert fall 1000. Ja, i hvert fall. Hvor mye var målet ditt, da? 500. Dritbra! Du er en liten høsler, altså. Mm. Forstyrrer? Vi er midt oppi nå her, men jeg har 2 minutter. Egentlig så kom jeg for å snakke med henne. OK, kom inn. Jeg ser på et selskap som utvikler en ny type jojo, som jeg lurte på om jeg skulle investere i. Lurte på om du kunne se på det. Du, vent litt. Det blir 50 kroner. Hva er det som skjer her? For investeringstips. Fra en 12-åring? Ja. Vær så snill å forlate rommet her. Du har ikke gått 5 år på Handelshøyskolen for å få råd fra et barn, vet du. Tell meg hva du driver med. Operasjon Dagsverk. Ja, men skulle ikke du velge med pappaen din? Jeg fikk beskjed om å samle inn kopper og legge dem i oppvaskmaskinen. Ja. Du gjør det, da. Hun er oppvaskmaskinen her, er det vel? Nei.